Nå skal vi da transportere en transformator fra Filipstadkaia og opp til Smestad trafostasjon, som ligger ikke langt under Radiumhospitalet. Det er en trafo da, som skal inn i Statnett sin trafostasjon på Smestad, som er et av de hovedstasjonene for forsyning av strøm til Oslo. Den kommer da fra Slovenia, en Kunsa-trafo. Trafoen veier 136 alene. Transporten er da 66 meter lang med 336-37 tonn cirka totalvekt. Og vi er da 6 mann som betjener de to bilene som vi har med her og henger under. Vi skal da kjøre ut på E6 her gjennom tunneler i Oslo og videre på Ring 3 da, fram til Smestad. Utfordringen her er jo tunnelhøyder og trafikken ikke minst her, men vi har jo god hjelp av politiet da, som blir med oss her med 3 motorsykler i dag, og Vegvesenet her med for å passe på bruene. Når vi kommer frem til Smestad, så har vi måttet splitte opp midtdelen i Ring 3, for vi må bruke begge kjøreretningene der for å få plass til å komme inn i Smestad stasjon. Dette er en møysommelig planleggingsjobb. Vi har vært ute og fjernet noen skilt, vi har fjernet en lysmast, og vi har måttet hindre noen i trafikken dessverre i dag. Men transporten har gått veldig greit. Det gikk en time raskere enn vi hadde trodd, og ingen problemer underveis. Transformatoren vi har transportert nå, den skal være med å sikre trygg og god strømforsyning til Oslos befolkning, og er veldig viktig å ha på plass. Det er en god jobb gjennomført av gutta i dag, og det har vært en fryd å være med.